آتش. Susan Björnsen, glimrende start for menn, norsk rekord på 50-meteren. Cecilie Johannessen har norsk rekord her. Man skal få et tøft oppgjør nettopp med Susanne Björnsen i kampen om gullet. Flere der vil være med der. Og det er Susanne Björnsen som er suveren løpningsskytter her. Bjørnsen 26-16, Johannessen 27-12. Og Susanne Bjørnsen svømmer inn på 54-72, mens Cecilie Johannessen BC 53.